Hallo, folkens! Jeg må bare ha meg en snus. Jeg er ikke helt klar. Ok, greia er at jeg har møtt på Johnnyboy kanskje, vet ikke, 5-6 ganger eller noe. På parties. Nei, vi har ikke møttes så ofte. Men det har liksom vært triathlon, og vi har møttes noen ganger, i hvert fall på byen. Men det er ikke det som er poenget. Poenget er at hver gang jeg har sett han, så har jeg mast. Hvor faen er min klevid? Hallo! Hvor er han? Fordi det var de videoene her som fikk meg til å oppdage Jonas, eller Johnnyboy. Og helt siden jeg så de videoene, så er det sånn her. Fordi jeg er egentlig ikke noe veldig glad i å bli omtalt i andre videoer, egentlig. Men så vet jeg at Johnnyboy er så snill med det han snakker om. Nå skal ikke jeg si noe for sikkert her, for nå har ikke jeg sett videoen enda. Men jeg håper det. Jeg og Johnnyboy har i hvert fall bygget opp en liten sånn relasjon. Jeg vet ikke helt hva det er, men i hvert fall så håper jeg ikke at det er noe som gjør sånn at han skal leke ekstra tøff i kjeften eller noe. Jeg har satt opp et rigg klart her, fordi at på kvartfinalen i Diotiathlon, det var altså onsdag den 14. I dag så er det lørdag 17. Så sier Jonas, ja, Nelly, gleder du deg til lørdag, eller? Jeg bare, ikke, hva skjer nå på lørdag? Gjør du det? Så jeg bare, yes, endelig! Så skal vi se på den. Ja, let's do it. Jeg bare dobbeltsjekker at jeg spiller inn. Det gjør jeg. Da er det klart. Hei der, jeg vil at du skal følge nøye med nå der ute. Min navn er Johnnyboy, og velkommen tilbake til meg. Jeg mener dessverre, velkommen tilbake til den mest bruktede serien på YouTube nå til dags i Arendal. I dag så har jeg veldig lyst til å snakke om en person som er på YouTube. Hun heter som eget som Nelly Harden. Abonnerer du ikke på meg? Fitte drønne! Beste fossile bilden jeg har sett i mitt liv. Hun har bilder av seg selv når hun spiser på dyre... Jeg sitter på do! Du vet det, eller ikke hva er det for faen? I hvert fall da, så har du et vanlig bilde hvor du står og poser, og så har du en annen bilde hvor du står og poser på en annen måte. Er dette akseptabelt, folkens? Si det i kor. Er dette akseptabelt? 1, 2, 3. Inne på denne kanalen så kan du se at du kommer inn på en side med veldig mye rødt hår, forskjellige bilder, rød abonneringsknapp, faen abonnerer. Sånn er det takk. Jeg abonnerte ikke for deg, for det er du har dritdårlig. Nei, da tuller. Jeg skal kjerpe meg da. Den første videoen vi kommer inn på er Roast Yourself, Charlie. Ja, se den da! Reagerer på den her. Yes! For den er faktisk ganske bra. Ja. Jeg er klar. Hvorfor rynker du på nesa? Du er 22 år. Du er gammel, altså. Burn! Den der kjola du... Ja, ok! Jeg visste den kom, fordi ja, ok, i den videoen der så har jeg på meg en kjole, fuckings øredobber og en hatt. Men sånn, ellers da! Åh, jeg er så hard! Og den hatten, jeg vet ikke om det er klær for gutter. Det er sikkert noen gutter som vil kjøpe det, men de jeg kjenner går ikke med sånn da. Men jeg er ikke for å hate på noen. Hennes nyeste video er Sommerland i Bø. Og dæven steike hutti heiti full pup på YouTube. Ser dere den som er med på thumbnail? Ja, det er meg. La oss se på meg selv litt bare for å ha det litt gøy her. Der er jeg. Kjekk som jeg er. Der er Ivar, glad som han er. Der er jeg igjen. Glad som jeg er. Det jeg sa der er riktig. Nelly er faktisk ikke barnevennlig. Vet dere hvorfor? Min favoritt sexstilling. Barn kan ikke se på sånn. Nelly, det vet vi alle. Nei, vi vet jo alle at barn ser på alt det her. Det er nesten en roast å kalle det noen barnevennlig for tid. La oss gå inn på infoen og se om det er noe dårlig her. Mitt navn er Nelly Krokstad. Jeg er 23 år og bor i fineste Tigerstaden. Fineste? Du burde heller skrive styggeste Tigerstaden. Jeg driver med humor og video som kan relatere seg til. En ting som du gjør veldig smart her, Nelly, du skriver i infoen din. Husk å gi videoene en tommel opp, så jeg vet hvilke type videoer som har gått litt. La oss si en ting. Det er veldig få som leser det her beskrivelsen på YouTube-kanalen. Greia er at jeg laget egentlig den tingen der for veldig, veldig lenge siden, og så går jeg inn på hvert år og endrer på hvor gammel jeg er. Nå skal vi bytte titel på en av videoene dine og se hvor mye bedre det blir. Se her! Nå heter den videoen, husk å gi videoen en tommel opp, så jeg vet hvilke type videoer. Hva faen? Si det feilet her. Men... Går det an? Hun lager sine thumbnails på Paint, eller et eller annet, men det er veldig vanskelig å vite. På Paint? Jeg bruker faktisk Photoscape. Ok, ja, det er et gratis program. Ja. Men det er veldig bra. Jeg har også Photoshop, men jeg gidder ikke gjøre det så innviklet, ok? Har du laget en boybot-video her?
Jeg sier faktisk i den videoen at jeg har fått inspirasjon fra deg. Sa du nettopp at du skulle kidnappe en video fra Joni Boy? Hvordan føler du deg? Ikke for får du mer views på mine videoer enn det jeg gjør? Jeg har aldri lett så mye av en video før. Har du faen ikke sett mine? Nei, da til jeg kan ikke skrive det. Da blir jeg sett på som en liten bæsj. Hanna Martine kommenterer til og med videoen nå, så hvorfor kommenterer du ikke Hanna Martine mine videoer? Også, Nelly, du har jo faen ingen som sjekker ut disse kanalene, du bare relaterer dem med folk som du føler er riktig. Du er faen av Bekk! Hvor vondt kan den personen få det som jeg har nå her? Og så er det. Du lager veldig mye videoer hvor du skal liksom fortelle om et sexliv, eller du hjelper folk med sexspørsmål. De fleste som kommenterer der er nok kåte gutter, og det visste du når du lagde den filmen der, for du bare ser akkurat den huden. Derfor går jeg inn og spoler igjen, dere ser jo jeg har gjort det samme egentlig, så hvorfor i faen? Min 40-sminke, la oss se hvordan en veldig sminket seg når hun var 14. Sånn sminket hun sig når hun var 14. Nei, her skal jeg like en tommel opp. Du har 33.271. Hvorfor har du så mye subs når jeg har 10.000 mindre subs enn deg? Hvordan er views av dine per video? Faen, hvorfor får du så mye? Har du faste dager du legger ut, eller hva er du en kjøtt? Jeg legger ut annenhver dag, hvertfall. Sånn jeg ikke har lyst til å sove, så legger jeg ut annenhver dag. Lapping som bare legger deg ut når du føler for det. Åh, i dag gir jeg ikke. I dag vil jeg sove. I dag vil jeg ikke lage videoer. Og forresten, jeg spørs. Er du fra Krokstad, eller hva? Nei. Hvor er du født og oppvokst her? Jeg er født og oppvokst på Gol i Hallingdal. Det er vel noe mye vis du var på under dyna med Dennis Vareide. Faen, der følte Dennis er sikkert kul, han ba. Du har sett videoen, sa jeg. Vi vet alle at det har vært gulsnutten og sånn, og dere som følger med på YouTube vet hva det er. Så de YouTuberne som har lyst til å vinne deg pleier å lage en video hvor de skal liksom få folk til å stemme på deg. En veldig viktig video, siden du kan bli boostet med ekstremt mye fame om du vinner gulsnutten. Så derfor vil de fleste prøve å lage thumbnails som får folk til å se, og så bra innhold i videoen. Dette er Nelly Sim. Hvordan gikk det? Vant du? Var du nominert? Nei, det var faen ikke jeg, altså. Kan jeg egentlig ikke si. Jeg ble nominert, jeg hadde piktrynet. Men, Nelly, du går imot deg selv. Nelly er vel hyggelig. Jeg tok ikke på deg, Nelly. Du sa at du er en jente som ikke lager de typiske jentevideoene. Men gjett hva som skjedde? Junkyard lookbook. Hva er så jentete med å lage lookbook? Hæ? Nelly Olsen kunne du ha blitt kalt. Vi ser hvor lenge Nelly holdt seg på den. Altså, det kan være hun lagde den infoen etter den videoen, at det bare klikket for henne. Men dette var hva som jeg gjerne spilte på. Jeg spilte på Nelly sin første video. Hun sin første video var No Mirror Makeup Challenge. Ja, faen meg klar. Du har faen ikke forvandret deg. Du har trøtt over en tid. Jeg følte det var nytt. Faen, Nelly. Du har holdt på lenge i 2 år. Men No Mirror Makeup Challenge, 4 år. Se her da. Sjekk ut da. Og har sminket seg uten speil. Altså, det er jo imponerende gjort sånn sett. Altså, nå har ikke jeg greie på sminke, men det skal sikkert mye til for å klare å sminke seg uten speil. What girls do when they are alone? Jeg prøver å lete etter fingredelene. Altså, nå vet ikke jeg, men det skjedde vel ikke blodig mye i den videoen. Skjedde med fingredelene? What? Her var det? Var det fingredelene? What? Det var jo... Hæ? Jente som når de er alene, eller var det bare jeg som ikke så hele videoen? Nelly sin mest populære video, den jeg er spent på, det er under dyna 3. Slik har du sex. Hvordan har man sex? Nå begynner hun her. Ok, la oss se. Ok, mi... Eller hva som er behagelig, så du kan egentlig ligge... Alle dere som er lyst til å ha misjonær med meg. Faen, det er ikke mye å si. Vi fortsetter å se hvordan man har sex, for det vet jeg ikke. Doggy, men er ikke det dyr? Ja, men hvordan gjør man det? Hvis jeg går inn i senga her og legger noe sånn akkurat nå, er det riktig, liksom? Nelly,
Når folk spør deg, da skal du vise begge sider. Jeg er en gutt, jeg har null peiling på hvordan jeg gjør dette. Altså, alt i alt vranglærende, eller det skal jeg si det. Men da, sånn oppsummering på videoene. Hvor lade og femmer satt i paint. Hun er en jente som lærer gutter hvordan man ikke har sex. Og hun er tilhenger av IS. IS-avhengig. Vloggmåned. Hæ? Ja. Noen liker sånne ting, ja. Det var en grunn til at jeg hadde lollipop i thumbnailen, ok? Ja, det er ikke bare du som har liksom, dette her er clickbait. Jeg bare, hva mener du med clickbait? Nei, du, IS er jo ikke akkurat å skrive i en video, jeg bare, fuck! Jeg håper dere har lært dere at Nelly Kroksa er en jente som lager video på YouTube. Ja, sånn er det. Smink og skjønner til kanalen Nelly. Neida, vi avslutter med å si hei, Nelly Kroksate. Ikke noe hate mot deg, men det skjønner du vel. Og alle dere små pubertet barn der ute som ikke har kontroll over følelsene deres. Ikke vær så trangsinte. Skjønn at det her er kødd, og bare må gå. I love you! Det var hvertfall reaksjonsvideoen. Jeg vil bare si at Jonas er en av mine favoritt norske youtubere. Jeg synes det er så chill at han er så avslappet på kamera. I dig you. Plutselig så klær jeg deg en video, så pass deg. Du var veldig snill da, det setter jeg veldig stor pris på. Det er derfor jeg har ville være med på det her. Dere må huske, abonnere på Johnny Boy. Han er fantastisk morsom. Jeg kommer til å linke kanalen hans og videoen hans under infoboksen, så sjekk den ut. Bare ikke få dere en ny favoritt norsk youtuber, så er jeg fornøyd. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp. Og så er det å beklage for at jeg ser så trøtt ut, men jeg har akkurat våknet. Fordi jeg har vært så jævlig gira på den videoen her. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!